Kristoffer Tønnesen, du har undergjort din aller første starttrening. Hvordan synes du det gikk? Nei, jeg synes det gikk ganske bra. Det var gøy å endelig komme ut på gress og bli kjent med de nye lagkammeratene. Og hva er grunnen til at du valgte Start? Nei, jeg følte meg på tide med en ny utfordring, rett og slett. Og jeg har veldig lyst til å ta en del av det som foregår her borte. Hva kan du si til Jerv-fansen som lurer på dette nå? Nei, altså det er selvfølgelig veldig, veldig trist å forlate det jeg har vært der lenge og er veldig glad i klubben, men jeg har jo også egne mål, ikke har noen mål nå høyt, og da følte jeg at jeg trengte noen nye utfordringer for å kunne nå det målet. Forventer du å gå rett inn på laget på lørdag mot Sogndal her? Nei, det eneste jeg fokuserer på nå er å gjøre det bare på trening og gjøre en best mulig jobb frem til det. Og i hvert fall er det vanskelig for Joey å ikke ta meg med i den startstillingen.